Greit at jeg filmer. Det var noe løp der jeg var helt satt. Jeg er bare til meg selv, så det... Nei, det må bare vise deg for hele veien. Ja, men det er bra. Jeg legger det ut på hjemmesiden min da, hvis det... Ja, jeg ser det. Ja, det er fint om den er her. Åja, kan jeg legge den ut her da? Ja, jeg vet det. Men da skal vi gjøre det, vet du. All PR er veldig god PR, så det... Ja, det er ikke alt som liker å gå ut og...